Vi tror at førskolelærerutdanninga og førskolelærere og praktikere i barnehagen trenger mer kunnskaper om det å jobbe i et mangfoldig miljø. Det som finnes som minoriteter er ofte knyttet opp til språk og at barn skal ha den flerspråklige utviklingen, men det er ikke noe på helheten. Mye av det som læres om språk og språkutvikling på førskolelærerstudier i dag er kun om enspråklighet og ikke om flerspråklighet, som egentlig jo på verdensbasis er jo en majoritet. Og så har vi jo valgt den titelen C-mangfold, som vi er opptatt av at man faktisk skal synliggjøre det mangfoldet som finnes. At ikke det bare skal være en barnehage hvor det er barn med minoritetsbakgrunn, men at det skal være en barnehage som har en flerkulturell pedagogisk tilnærming. Det er barnehager som for eksempel ikke vet om et barn man har i barnehagen har et annet morsmål enn norsk, hvor man kan bli overrasket over det. Det er barnehager som forteller at de tilfeldigvis oppdaget at en femåring kunne skrive arabisk, fordi han gikk på koranskole etter barnehagen. Ja, og det er bare når man kommer inn i en barnehage og bare ser altså, hva som henger på veggene, hva slags leker, hva slags materiell som finnes der. Veldig ofte er det veldig preget av norsk kultur. Altså, jeg kan gå ut i en hvilken som helst bokhandel og kjøpe en bok til mitt barn, og hele tiden finne barn som er hvite i huden. Men kan alle familier det i Norge i dag, og hvordan er det i barnehagen i forhold til materialet? Bilder som henger på veggene og bøker som finnes. Vi snakker jo om mangfold spesielt i forhold til kulturer, språk og religioner. Men det finnes jo mange mangfold som mange av disse temaene som vi tar opp faktisk kan brukes i forhold til også. Mm. Og jeg tror altså, man kan si at det er lettere å holde på sånn som man alltid har gjort, men samtidig så tror jeg at det kan bli tyngre. Etter hvert som man opplever at ikke alle inkluderes i den praksisen man faktisk har. Og at man kan kjenne på at jobben går tungt, fordi man får ikke det samarbeid med foreldre som man kanskje er vant til å få. Og boka kan godt leses, tror jeg, av folk som underviser i pedagogikk på førskolelærerutdanninga. Fordi at det er jo på en måte, det har skjedd mye veldig fort. Om hvordan språklig og kulturelt mangfold kan synliggjøres i barnehagen. Altså bli synlig, altså det er der titelen Se mangfold, ikke sant? Jeg tenker utgangspunktet må være at vi gjenkjenner oss i hverandre.